Ja, hei, da velkommen skal dere være igjen. Ja, til nok et lite klipp fra julenissen. Ja, og julenissen har nå denne gangen vært på Nasjonalmuseet i Oslo, avdeling arkitektur. Så var det da, så dørene var lukket. Jeg kom ikke inn noen steder der. Så jeg måtte da løpe rundt hele bygningen. Ja, det var jo veldig sånn som det her. Trekanter og linealer. Ja, og i alle størrelser. Så er det en sånn hypotenusen og noen greier her, og like sider på en trekant. Ja, det er vanskelig, og dette har ikke disse far gjort så mye. Ja, så da får vi ses etterpå. Ja, så skal jeg forsøke her. Ja, som kartet viser, så reiser vi nå i en voldsom fart gjennom flere land, og bremser litt opp gjennom Europa og inn i Skandinavien. Ja, for deretter å lande trygt i Norge. Bygningen som i dag er Nasjonalmuseet for arkitektur var tidligere lokalene til Norges Bank fra 1921 til 1925. Bygget ble oppført i 1830, og arkitekten var Christian Heinrich Grosch. Bygningen er i seg selv en formidler av arkitekturhistorien, og er spesielt egnet som arkitekturarena. Den er en sammenstilling av klassistisk og modernistisk arkitektur, et møte mellom Grosch og Fehn, ja, som er de viktigste norske arkitektene fra 1800-tallet og til vår tid. Her har vi konsepsjonen også. Her er det støyke. Her er det støyke. Ja. Arkitekten for ombyggingen til Arkitekturmuseum. Og ja, den nye utstillingspaviljongen. Ja, det var Sverre Fehn som i 1997 vant den prestisjefylte Pritzker-prisen. Museet for arkitektur ble opprettet i 1975 og har vært en del av Nasjonalmuseet siden 2003. Disse lokalene her på Bankplassen 3 ble åpnet for publikum i 2008. Ja, dette er Norges største arkitektursamling, og består av mer enn 300 000 artefakter, datert fra 1830-årene frem til i dag. Nasjonalmuseets arkitektursamling omfatter tegninger og fotografi, i tillegg til modeller og gjenstander. Ja, dere, i 2021 åpner Nordens største kunstmuseum i Oslo. Ja, her kan du oppleve eldre og moderne kunst, samtidskunst, arkitektur og design under samme tak. Ja, og på helt nye måter. Nasjonalmuseet Arkitektur blir værende i sine lokaler på Bankplassen. Samtidig vil arkitektur bli presentert i det nye Nasjonalmuseet, både i skiftende utstillinger og den faste samlingsutstillingen. Meget sentrale navn i samlingen er Ove Bang, Wenche Selmer, Blakstad og Munthe Kaas, Jan og Jon, Knut Knudsen, Erne Korsmo, Christian Norberg Schultz, Magnus Poulsen, Erling Viksjø og Sverre Fehn. Er julenissen klar for museum? Nei, på ingen måte. Historisk sett så passer han jo godt inn da. Jeg er i et slikt ærverdig og teknisk håndverksmiljø. Ja, da gjør julenissen som maleren til Bjerke. Ja, han stryker på dør. Ha en fin dag, og husk å glede noen der ute. Det er veldig viktig, dere. Ja, gled noen hver eneste dag. Det er matkrokken, ja. Åh, mat. Det var mye mat.